Mone, Tulnet Gang, Og, Shi, Glede, Tripsel, Fantastisk, Vakkert Natur, Vakker Natur, Og Stille i Naturen. Det bare gøy å benytte muligheten av å gå på ski i denne stille og fredelige naturen. Jeg så glad i fantastisk nydelig. Etter et riktig kurs, så har jeg kommet her i naturen, eller i Østmarka, fra Krukvøl til Sandbakken i Sportsstua. 3,5 kilometer fra Krukvøl parkeringsplassen til Sandbakken i Sportsstua. Nå jeg på vei tilbake til parkeringsplassen der, eller hvor jeg startet. Nydelig. Jeg har det. Nydelig. Vakkert. Oi, oi, oi. Hei, hei, god tur. Fantastisk. Det en bekk. Jeg ser den av løypa. På bekken gjør det løypa vakrere. Nå må jeg slutte å ta video. Nå må jeg kose meg. Oi, oi, oi. Så deilig. Hvor heldig jeg Hvor glad jeg Hvor lykkelig jeg Kan jeg ikke beskrive følelsene mine om det. Ja. Ut på tur, aldri sur. Oi. Stavene mine.
I hoy rahana po hoy rahana och mobil kamera är mitt är på vänster hörna. Jag kan inte visa men så jag håller kamera är mitt. Oj oj oj. Önskar alla en fin fantastisk arbetsuke. Jag gläder mig till att fullföra den andra samlingen i jule. Alltså gläder jag mig till att komma mig tillbaka på jobb på torsdagen i Bø. Men så jag måste köra idag från Oslo till Bø på onsdagen. Nydelig. Här är det lite hårdare förhåll. Lite isigt. Men det går bra. Nu kan jag pluga. Nu kan jag fiskebein. Göra fiskebein. Men där jag begynte att gå på ski. I 2012, slutet av 2012. Eventuellt begynner jag snart 2013. Skedde många. Mye morsomme ting. Med selvopplæringen min på ski. Men det var moro. Nå kan jeg si at jeg lærer meg å gå på ski. Jeg er ikke født med ski på beina. Men det spiller ingen rolle. Det er bare å glede. Av å gå på ski. Jeg er nærmere parkeringsplassen, tror jeg, på siste bakken nedover. Her er det litt isete, eller hardere. Yes. Deilig. Yes. Ha en fin mandags ettermiddag. Yes. Nydelig. Vakker solnedgang. Ha det bra. Yes, her er det måne. Vakker måne.